Ola Grytten, det er en stor glede å ha deg her. Du er professor ved Norges Handelshøyskole og NTNU og Hauge School of Management. Du er doktorøkonom og forfatter og en meget kyndig mann som vet veldig mye om norsk historie og de verdier som har bidratt til å gjøre oss økonomisk ekspansive. Og vi snakker i dag om det tidlige 1800-tallet. Vi kjenner jo 1800-tallet som den fasen i historien som hadde nasjonalromantikken. Vi har Tidemann og Gude. Vi har romantiseringen av Norge. Og kan vi si et lykkelig folk som endelig fikk sin grunnlov i 1814. Men vi begynner i dag å snakke om en helt annen mann, som kanskje er like stor. Karsten Alnæs, historiker, sier om denne mannen at han kanskje er en av de mest betydningsfulle personligheter i norsk historie, nemlig Hans Nilsen Hauge. Ja, Hauge er en veldig spesiell person. Og jeg tror nok at det er få personer som har betydd så mye for norsk historie, norsk utvikling og norsk økonomisk utvikling, så nettopp Hans Nilsen Hauge og han er etterfølgere av haugianerne. Og Hauge, han var jo født i 1771. Kom fra Tune i Østfold, eller Rolvsøy, som i dag er en del av Fredrikstad kommune. Han var nummer 5 av 10 barn i en vanlig bondefamilie. Og denne mannen, han ble den første og fremste folkebevegelsesleder vi har hatt i Norge. Han ble en forfatter som forfattet 33 bøker. Sannsynligvis Norges mest leste forfatter på den tida. Med et opplag på bøkerne kanskje på så mye som 500 000. Det bodde 900 000 mennesker i Norge på den tida. Han startet over 30 industriforetak. Han var handelsmann, han var reder, han var skipsmegler. Han var storbonde, han drev med skipsverft. Han var folkeopplyser, og han drev til og med egentlig med bankvirksomhet, han var stor investor. Og han startet egentlig fra ingenting, og bygde seg, noen sier sagt opp, men det er ikke riktig, det gikk veldig fort. Men det var likevel gradvis fra ingenting, så ble han en av Norges største menn. Som dessverre ble arrestert i 1804 og satt i mange år i fengsel, og helsa ble ødelagt. Men denne mannen har betydd enormt mye for Norge. Er det ikke egentlig litt typisk norsk at vi nettopp fra bondestanden får mennesker som var så selvstendige og sterke som han? Norge har stort sett alltid vært et egalitært samfunn. Med lite makt til adelskap, lite makt til storborgere. Så Norge har liksom vært den frie bondens land. Ikke alltid, men veldig ofte i historien. Og den frie bonden har dermed hatt anledning til å skape og måtte skape for å greie seg selv. Og det er klart at på Hauges tid, når han ble født, så var det 90% av Norges befolkning som bodde på en bondegård og arbeidet på en bondegård. Og de aller fleste måtte greie seg selv, og de aller fleste greide seg selv godt, ganske bra. Dette motstandselementet kjenner vi jo igjen fra kristendommens begynnelse, også bakover i tid, selvsagt i flere religioner, men også i det gamle testamentet, både hos profeten og mennesker som da snakket på en slik måte at de ønsket å få et bedre samfunn. De sa, vår Herre er sint, han er rasende, han er lei seg over å se at ingen tar seg av enken og den farløse. Det er urettferdighet i landet. Folk kan ikke gå til en domstol og få en rettferdig dom. Det er alt for mange eliter som bare tar vare på seg selv. Og i Hauge fikk også vi altså en slik person. Når han startet alle disse bedriftene som han gjorde, så gjorde han det for at fattige skulle få jobb, de skulle få inntekt, de skulle få en levevei. Og overskuddet skulle brukes til å investere i nye virksomheter, så det kunne vokse og ekspandere. Og det var en del av Hanna Guds tjeneste. Det var Hanna motivasjon at han skulle forvalte
det Gud hadde gitt han, og det Gud hadde gitt oss mennesker. Og da så ikke han forskjell på folk. Alle var like, og alle skulle han kjempe for. Og dermed var han også imot det samfunnssystemet som vi hadde på den tida, som gikk på at kongen bevilget folk privilegium, kongen bevilget folk monopol, og så var det et borgerskap og en embetsstand som hadde lov liksom, å utøve Norge. Hadde lov å bestemme hva som skulle skje, hadde lov å handle, hadde lov å bestemme. Det var Hauge mot, og det var haugianerne mot. De sa at alle mennesker er like overfor Gud. Derfor skal alle ha samme mulighet til å starte bedrifter. Alle skal ha samme mulighet til å tjene penger. Alle skal ha samme mulighet til å livnære seg selv. Ingen skal behøve å gå på fattigomsorg. Gi dem heller jobb. Vekk med privilegiet, vekk med monopol. La folk få muligheten til å ta sine valg og vokse. Og det lå i Hauge. Og dette egentlig så er jo det i dybden av liberalismen, som sier at individet selv må få lov å utfolde seg. Individet får lov til å ta sine valg. Vi skal ikke ha en privilegiert stand. Vi skal ikke ha en borgerstand som har noen rettigheter, som skal andre være ribba for rettigheter. Nei! Liberalismen var en protest mot det. Den var en protest for likebehandling av mennesker. Og Hauge var på en måte en mann som markedsførte de tankene i Norge. Og for ham var det fullstendig bibelsk motivert. Vi skulle kanskje hatt en dose av Hans Nielsen Hauge og opprøret mot monopol i dag. Vi lever i en tid hvor det er et sterkt meningsmonopol. Vi har sterke politiske eliter som styrer på en av og til ganske tøff måte, og vi lider av at vi har en befolkning som ei grunn i tiltagende grad er blitt svært fryktfull. Vi tør ikke å si meningen vår, vi har jantelov. Det er noe frihetsbejaende over slike opprørere som Hauge. Ja, og meningsmonopolet var jo noe han tok oppgjør med. I det hele tatt, vi hadde ei mening som var lov. Det har vi i Norge i dag også. Problemet er at veldig mange er ikke klar over det. Fordi at man har en herskende elite i Norge i dag, som blant annet finnes i media. Det finnes i det politisk korrekte. Og der har du et meningspoliti. Hvis du mener noe galt, så skal du med en gang settes i bås. Du skal defineres vekk. Og man har nesten lov å herse med det sånn som man vil. Og sier du noe galt, så er du ute. Og dermed så kan man komme opp med alle slags merkelige og rare ideer. Og hvis noen sier noe mot det, så defineres de som intolerant, og de er ikke en del av mangfoldet, og derfor må de vekk. Og det er jo bare et tegn på at folk ikke vet hverken hva begrepet toleranse eller mangfold er i det hele tatt. Men sånn var det jo når Hauge vokste opp også. Men han tok et oppgjør med det. Og derfor så møtte han jo kjempemotstand fra den etablerte borgerskapet, handelsborgerskapet, fra store deler av presteskapet, ikke hele, men store deler, og embetsstanden. Og når han ble arrestert i oktober 1804, så var det 10. gang han ble arrestert. Og de førte en rettssak mot han. Og de skulle ta han på ett eller annet. De prøvde å ta han på økonomisk utroskap, at han hadde drevet økonomi ulovlig. Han var jo en av Norges fremste på regnskapsførsel, hadde transparent regnskapsførsel. De førte 300 vitner mot han, men greide ikke å ta han på det. De prøvde å ta han på oppvigleri, de prøvde å ta han på lausgjengerparagrafen. Til slutt så var det én ting de greide å ta han på, og det var konvertikkelparagrafen. Han hadde forkynt Guds ord uten tillatelse fra stedets sogneprest. Og det var helt klart et press fra sentralmyndighetene i København om at Hauge måtte tas, fordi han så de en kraft som virkelig kunne føre til opprør i Norge og bringe Norge ut av union med Danmark. Så i Hauge så fant du en opprør mot meningstyranni, mot meningsmonopolet, mot næringsmonopolet, mot organisasjonsmonopolet, og mot det velferdsmonopolet som fantes. Men Hauge var ikke bare en sånn enslig sval i Norge. Dette var en bevegelse i hele Europa. Den puritanske bevegelsen, der skjedde det samme. De gikk foran sosial velferd. Gikk foran når det gjaldt demokratisering av samfunnet. Rettsstaten i samfunnet.
og entreprenørskap, næringsliv. Så de skapte på veldig mange måter det moderne Norge og det moderne vestlige samfunn. Så stor betydning for kristendommen i Norge enn Hans Nielsen Hauge. Han spaserte rundt i dette hardføre landet vårt, mellom noen av verdens høyeste fosser, mellom fjord og fjell. Hjemmene dit han kom for å høre ham tale. Han vekket ånden i nordmenn. En indre glød. En spirituell oppvåkning som forandret Norge for alltid. Vi har jo hørt mye om pietismen og kjenner jo til den som en sterk kraft i norsk protestantisk og skandinavisk protestantisk historie. For noen av oss som er født utenfor Norge og kommer fra det internasjonale farvann, så har jo noe av denne pietistiske kristenstrengheten alltid fremstått noe underlig, for sånn er det jo ofte ikke internasjonalt, men Hauge var jo en del av denne pietistiske bevegelsen og hadde stor betydning for avholdstanken. Ja, opprinnelig så var jo Hauge ingen avholdsmann. Og han begynte jo med, han var jo så mangeslungen og drev på med så mange ting. Og han drev til og på med brennevinsbrenning. Og det var to årsaker til. Det ene var at man kunne tjene penger på det. Og pengene brukte ikke han selv, men de investerte han, så kunne de sette folk i arbeid. En annen viktig årsak til han drev med brennevinsbrenning, det var at han mente at alkoholen og brennevinet ødela Norge, så han ville selv ha en viss kontroll og gå foran med et godt eksempel på både produksjon og bruk av brennevin. Men Hauge var ingen avholdsmann. Avholdsbevegelsen kom senere enn Hauge. Hauge døde i 1824, og avholdsbevegelsen kom ca. 10 år etterpå og fikk sterkt innpass i den haugianske bevegelsen, slik at veldig mange haugianere ble avholdsfolk. Og når den haugianske, pietistiske bevegelsen traff avholdsbevegelsen, så ble det en voldsom kraft. For hvis vi går inn i Norge i 1835, så var det et hovedproblem, og det var drukkenskap. Alkoholkonsumet var veldig høyt, kanskje 20 liter per innbygger, ikke per voksen innbygger, men per innbygger. Når folk skulle jobbe, så var de i bakrus. Når presten gikk på talerstolen, så var de i bakrus. Og man hadde dårlig arbeidskapasitet. Man døde av alkoholforbruket, enten ved ulike skader eller bare som følge, altså medisinske lidelser av alkoholkonsumet. Men når det sank, og avholdsbevegelsen sammen med høybevegelsen ble sterk, sluttet folk å drikke. Helsetilstanden økte. Arbeidsmoralen steg enormt, og ikke bare det. I stedet for å bruke vekk pengene på brennevin, så ble de investert i maskiner og i fabrikker. Slik at det er en veldig avgjørende kraft for at Norge gikk en sterk vekstperiode fra 1830-1840-årene. Men det er klart at når man får den pietistiske bevegelsen, vekkelsesbevegelsen, så legger vekt på individet. For det var noe som fulgte både den internasjonale puritanske bevegelsen og den pietistiske bevegelsen. Det var at du som person er ansvarlig overfor Gud. Det er ingen pave, det er ingen kirke, det er ingen prest som kan frelse deg.
Det er ditt forhold til Gud. Da får du et enormt personlig ansvar. Og det gjør noe med det. Du er ansvarlig for ditt liv. Du er ansvarlig for dine familie, dine medmennesker og samfunnet rundt deg. Og Max Weber, som studerte fremveksten av økonomien, han fant jo ut at det var i de landene der det var sterk protestantisk etikk. Det var der det gikk raskest med økonomien. Der har man størst entreprenørskap. Og der var det høyest vekst. Og han rører ved dette, han sier, individualismen, så ligger det personen i forhold til Gud. Det gjorde at man tok ansvar. Det gjorde at man fikk fokus på individets muligheter, individets rett, og individets rett og mulighet til å velge selv og forsørge seg selv. Jeg synes Hauge er en veldig fascinerende person, for han representerer på mange vis en liten bit av alt. For på en måte er han også den gode kommunist som står i opprør mot makta, og en motkraft mot makta, og revolusjonær på mange vis. Samtidig er han den gode sosialist, hvis man skal snakke om venstresidens opprinnelige idealer, som kanskje heller ikke venstresiden snakker så mye om i dag. Kristne idealer slik som solidaritet. Du skal tenke på de svake. Du skal bry deg om de svake og hjelpe de som trenger hjelp. Og så bærer han jo også preg av dette at han snakket om at vi skal tjene penger for å kunne ha noe å gi. Og den som ikke har penger har jo ingenting å gi. Slik jeg har hørt det, så sa også Hauge at individualismen uten brorskap er farlig fordi det legitimerer en egoisme. Ja. Og det kan vel også være noe av den fellen vi har gått i det moderne samfunnet, at vi er i ferd med eller for lengst har utviklet en slags narsissistisk kultur hvor alt handler om jeg og meg og mitt. Så er kanskje det en av årsakene til at vi parallelt med alt dette snakket om selvrealisering, og likevel har så mye depresjoner og lite lykke og tilfredshet blant oss rike nordmenn. Hauge var jo på en måte en sann liberalist. Det vil si at han var for det individuelle ansvaret. Men han var veldig mot egotripp. Han var veldig mye mot egoisme. At du skal fokusere på at jeg skal lykkes, jeg skal ha penger, jeg skal være rik. Nei, men individuelt ansvar har du. I dag så har vi snudd hele greia på hodet. Vi har tatt vekk det individuelle ansvaret, men så krever vi at jeg skal ha min individuelle lykke. Og Hauge sier jo at du finner ikke den lykke på den måten. Lykken finner du i det du er noe for andre. Som han har tatt fra Bibelen. Og som jeg tror er helt riktig. At veldig mange lover og regler som ble vedtatt i Norge på 1800-tallet, som gikk i retning av større frihet for mennesker, de ble vedtatt med haugianere som vektskåler på Stortinget. Hauge var altså en visjonær. Han var et menneske som tenkte ut av boksen. Han virker som han var drevet av en kjærlighet eller godhet for samfunnet sitt på så forskjellige måter, og virker overhodet ikke slik vi ofte kan få tendensen til å føle i dag at kristne miljøer er forholdsvis lukket, at man er inne i sine kirkelokaler og lite ute i samfunnet. Man er ikke opptatt av utdannelse, mange miljøer, altså at noe av dette såkalte lavkirkelige faktisk ikke representerer Hauge i dag, som jo hadde dette veldig utadrettede fokuset på at alt som handler om tro, personlig tro, det må vise seg hvordan du behandler andre, og i aktiv samhandling med samfunnet. Vi skal huske at Hauge, han er jo en del av en internasjonal bevegelse. En internasjonal puritansk og internasjonal pietistisk bevegelse. Puritanerne skapte jo USA. De reiste til nordøst-USA. De var fullstendig avgjørende når USA skrev sin menneskerettighetserklæring, sin uavhengighetserklæring og sin grunnlov. Det var puritanerne som gikk i forgrunnen for.
De skapte noen av de største og fremste og beste universitetene vi har i verden i dag. De var for skolering, de var for demokrati, de var fremtidsrettet. Og Hauge tok inspirasjon fra britiske og amerikanske puritanere, og han tok inspirasjon fra tyske pietister. Og han tok veldig mye av det som var godt ut av dem. Og han hadde et fokus. Jeg skal forvalte det Gud har gitt meg. Vi skal forvalte det Gud har gitt oss til det beste for mine medmennesker. Da kan ikke jeg låse meg inne. Da må jeg ut og bringe godhet til alle rundt meg. Til dette landet i utkanten av Europa brakte bondesønnen Hauge grensesprengende visjoner om verdien av hardt arbeid. Det å gjøre verden til et bedre sted, fremme industri og bygge landets velferd med vekt på likeverdighet og sterke bønder, fiskere og arbeidsfolk. Det er klart at dette med moral og opplæringen i hvordan bør jeg leve slik at jeg og mine og de jeg kommer i kontakt med får et best mulig liv, det er vel kanskje noe av målet for også religionsetikk og personlig etikk. Klart at Hauge han var for moral. I dag så hører du ofte at moral, det er ikke bra. Det er dårlig. Men altså, jeg ønsker ikke å være sammen med så mye umoralske mennesker. Så stjeler det jeg har eller lyger til meg. Så jeg synes moral er godt. Og på Hauge siden har han vokst opp, så husker jeg at moralen i Norge rundt 1800, den var ikke høy. Som mange tror. Absolutt ikke. Men vi ser en voldsom moral opprustning. En moralsk vekkelse sammen med den kristne vekkelsen og avholdsvekkelsen utover på 1800-tallet. Så gjør at den moralske standarden stiger betraktelig. Og det gjør oss i stand til bedre å produsere, til å hjelpe hverandre, og til å få et bedre samfunn. Professor Ola Grytten, hva bør vi ta med oss videre i den norske kulturarven for fremtiden av verdier som kan skape en trygg og sterk kulturell og åndelig identitet i nordmenn? Jeg tror at det beste vi kan gjøre i forhold til Hauge, det er å ha kunnskap om han. Formidle kunnskap om han, lytte til kunnskap om han, og se på hans motivasjon for alt det han gjorde. Lese det han skriver, lese om han. Så tror jeg vi kan bringe med oss en del av vår identitetsbakgrunn, hvis vi får med oss det. Og så tror vi kan få med oss en hel masse om for eksempel arbeidsetikk. Vi kan få med oss en hel masse om næringslivsetikk. Vi kan lære en helt mulig om det mentale rolle for å forandre et samfunn, for å få et godt samfunn, for å få økonomisk vekst. Og så kan vi lære oss at historia faktisk er veldig viktig. En viktig del av vårt samfunn i dag. Hvorfor er vi kommet her vi er? Hvordan har det skjedd? Og da må vi legge til side noe av den historieløsheten vi har. Og som dessverre i det politisk korrekte har alt for stor plass.